skimma i øret, se på hua. Jeg titter opp og ler og vet jeg har ikke sjans. Men tanker bygges mens jeg glaner uforstyrra, og fantasia før til stans. Jeg kjenner skoa vil ikke slippe tak i gulvet, føler meg uvel mens jeg karver meg av sted. Hva skal man gjøre, lammes av perfeksjonisme? Med dette graver jeg meg ned. Ballet, men da får jeg ikke til mer. Elsker musikk, men ikke jazz. Du ser, du reflekterer og konkluderer. Denne figuren en som jeg kan stole på?